spinne det. Ja, det jo på en måte et kall da. Vi vil hjelpe folk å fremme helsen. Det fremdeles ikke klart for alle hvor viktig omega-3 for hjernens velvære. Min far laget også tran. Det ligger i familien. Det andre som har byttet til dette yrket. Alle liker å fiske. Naturligvis. Vi ønsker å finne alt godt. Og omega godt. For hjerne og hjerte. Ganske enkelt. Og løp av huvet. Og dette vårt kommandosenter. Oi, nå gikk alarmen. Det en familie i Espo som trenger omega og omega-3-fisk for barna. Ha det bra. Möller. Meren voimaa jo vuodesta 1854.